Rema 1000 presenterer norske klassikere for under 100-lappen. Hvordan lage brun saus? I dag så skal jeg lære dere å lage god, heimelaget brun saus. Det er veldig enkelt og tar ca. 10 minutter. Det som er viktig, det er å ha en god, varm jerngryte. Brun godt smøret før du har i kveitemjøl, som du da bruner videre med smøret. Det beste å bruke jernpanne, for det er at den tåler høyere temperatur, og du får enda bedre bruning når du skal lage sånn type saus. Bruk en tresleim til å røre i gryta med, så du får en jevn og fin bruning. Feilen ofte folk gjør når de skal lage brun saus, det er å ikke brune jevninga godt nok. Det skal ryke godt, som du ser her nå. Ikke vær redd for at det ryker masse, for du rører jo hele tiden med en tresleim. Da har jeg fått den ønsket brune jevninga som jeg skal ha. Da sper jeg gradvis med vann eller buljong. Jeg sper gradvis, for jeg ikke ønsker at sausen skal klumpe seg. Da må du røre godt, litt og litt. Det er viktig. Gi et oppkok for hver gang du sper. Da har jeg fått riktig konsistens på sausen. Så til slutt så har jeg løk. Løken har jeg for at jeg synes det gir en enda bedre smak. La til å småkoke trekke i ca. 10 minutter. Smak til med salt og pepper. Men hvis han ønsker å gjøre noe enda mer ut av sausen, så kan han tilsette fløte, melk, tyttebærsyltetøy, timian, rosmarin eller til og med sennep, så får han litt mer personlig preg på sausen. Dette her er også en basissaus til kjøttkake, svinesteik, kålruletter, fiskekake i brun saus, og så videre. Her er det bare å være kreativ. Lykke til, håper det smaker. Rema 1000 presenterer norske klassikere for under 100-lappen.